Campo dei Fiori og folketeatret. På 1600-tallet oppstod betegnelsen teater om forplassene til Romas kirker. Seremonier og opptog foran fasadene ble nøye orkestrert for å imponere og å sette følelsen i sving, og både uterom og innerom ble iscenesatt som et teatrum sacrum, et hellig teater. Til sammenligning er plassen Campo dei Fiori et folketeater, en arena for fri utøvelse som preger både stedets historie, omgivelsene og dagsrytmen. Plassen domineres av en teaterruin med mord i kulissene, og veggene rundt er uferdige og kaotiske som på en kost- og maskprøve. Og ute på brosteinen er det sceneskift gjennom hele døgnet. Ikke en eneste kirke eller et eneste palass som ellers kunne ha tatt regien vender mot plassen. Bare den dystre statuen av Giordano Bruno anslår et tema, og han skuer anklagene mot Peterskirken. Kost og mask. Veggene ut mot Campo dei Fiori er altså ikke sammenhengende og enhetlige som rundt Piazza Navona, eller som vi snart skal se, rundt Piazza Farnese. Rammen virker uferdig, som i en prosess med smale hus i vekslende høyder og farger, og med bygninger som kolliderer og er halvbygde. De smale husene på venstre side for Bruno-statuen er fra middelalderen og har vinduer mot hjørnene for å få plass til en peis eller en skillevegg på midten. De ser ut som de skjeler utover, mens en gruppe med tilsvarende hus på den andre siden er ved å bli spist opp av høyere og grådigere bygninger på hver side. Disse ble tydeligvis ikke ferdige før småhusene imellom ble kakket ned, og vegglivene stoppet brått med revne teglkanter fra sokkel til gesims. Her aner man problemer, enten fordi det var slutt på pengene, naboen var sta, eller den initiativrike var død. Og i plassens kortende, bak Bruno, reiser det seg et forskjøvet berg av stablede volumer over en lav fløy med kino i første og terrasse på taket. På midten dominerer et rosa tårn med småsøyler som er murt inn i veggen, og bak det igjen skråner en enda høyere fasade videre innover i kvartalet. Husfasadene rundt Campo dei Fiori er ofte under oppussing, fordi det er så mange ulike eiere med ulike interesser og ikke minst ulik økonomi. Stadig heises det kulisser foran stillasene, der fasadene som pusses opp er fotografert på presenningene. Derfor blir tapet av veggen den tiden det tar å restaurere ikke så stort, men ingenting er gratis, selv ikke det visuelle. Enorme reklamefelt dekker over store deler av presenningen, og de er alltid belyst slik at de kan skrike ut hele døgnet. Halvnakne kropper velter seg over lerretet, det samme gjør kyllinger og støvsugere eller barbermaskiner i tanksformat. Det er reklamen som betaler for stillasene og oppussingen. Så mye er altså disse annonseringene verdt, og selv kirken er med. Når kirkefasader pusses opp, så prøver Vatikanet riktignok å motarbeide de mest ublu motivene, men faktisk, de har gitt opp. I lang tid lyste inntagende blikk og blanke lår fra Treenighetskirken over spansketrappen. Men kardinalene lukket øynene noen måneder og tok imot pengene. Statistene. Campo dei Fiori har vært ubebygget siden antikken. Den gang fungerte området som en forplass til Pompeius teater, som lå i kortenden der bygningen med det rosa tårnet nå står. På 1400-tallet ble området ryddet og steinsatt og brukt som markedsplass omgitt av kneiper og vertshus, verksteder og bordeller. Her i strøket bodde også kurtisanen Vanozza, som var pave Alexander den sjettes elskerinne og som fødte ham 4 barn. Hun ble så fin på det etter hvert at hun bygget om huset sitt med ny fasade, og så frekk ble hun også, for på veggen satt hun ikke bare sitt eget våpenskjold, men også ektemannens og pavens. Alexander skulle vel føle seg hjemme når han kom på visitt. Campo dei Fiori er et samlingssted i et område som ellers var fullt av verksteder og småhåndverk.
Hver gate hadde en spesialitet og ble oppkalt etter virksomheten. Rundt plassen krysses smugene for skredderne, taumakerne, hattemakerne, koffertmakerne og låsesmedene. Kjøtt, fisk og grønnsaker ble frembudt på plassen, foruten forlystelser med hesteveddeløp og amatørteatret på paller. Og henrettelser. Til tross for det yndige navnet Campo dei Fiori, som betyr blomsterengen, og som visstnok henviser til den åpne sletten som lå der fra før, var det nok av gru i den ene enden. Der sto galgen fra første stund, sammen med andre hensiktsmessige innretninger, slik som pinehjul og slakterbenk og kullbekken til tenger. Ingen pave lot seg føde ut mot Campo dei Fiori, noe som ellers kunne ha ført til generaloppussing av miljøet, som på Piazza Navona eller Piazza Farnese. Salg av kuer, fisk og griser har sjelden gitt aristokratisk status. Dessuten var vel heller ikke utsynet til galgen noe særlig passende for pudrede neser. Teaterkulissen. Pompeius teater kunne romme over 17 000 tilskuere. Teateret ble oppført av den selvbevisste hærføreren Pompeius Magnus, den store, og sto ferdig i full prakt i 55 før Kristus. Tilskuerrommet krummet seg ut mot nåværende Campo dei Fiori, og fortsatt ser vi halvsirkelen tøye seg i fasadene om Via di Grotta Pina på baksiden. Kileformede hvelverom som bar seteradene i Cavia kan besøkes nede i kjelleren i restauranten Pancrazio. Der er også en modell av teateranlegget, og man bør slett ikke smake på maten. Egentlig var Pompeius-teatret ikke et teater. Det ble bygget som tempel der seteradene var å forstå som trappen opp til et Venustempel som kneiste på toppen av en høy sokkel som sprang ut fra midt på krumningen. Det er rester av sokkelen vi ser i det rosa tårnet over kinoen. I det minste så kalte Pompeius dette anlegget for et tempel for å få tillatelse til å bygge. Pompeius-teatret var nemlig det første i Roma som ble oppført i stein, og loven krevde at slike forlystelsesanlegg skulle bygges i tre. Scenebyggene måtte nemlig kunne tas ned etter bruk, slik at de ikke skulle stå der hele tiden og oppmuntre folk til lediggang og fjas. Og det var ikke siste gang i historien at religion ble brukt som alibi for morsommere ting. For morsomt skulle det virkelig være. Den romerske teaterbygningen hadde forbilde i grekernes teateranlegg, som med sin hesteskoform føyet seg mykt inn i landskapet og med utsikt over naturen. Grekerne grunnla teaterkunsten med store dramaer og skjebnespill for eliten. Det romerske skuespillet, derimot, var slett ikke for feinschmeckere, men for de store folkemassene som skulle holdes i age med gøy. Stykkene ble ofte deretter, gjerne med gladiatorkamp og dyredrap mellom aktene, slik som da Pompeius-teatret ble innviet, og det gikk med dusinvis av både løver og gauper under festlighetene. Helt fra begynnelsen av var det derfor komedien romerne satset på og utviklet som kunst. Typisk er dikteren Plautus, som skrev akkurat det massene ville høre, der han hang ut i riket og lot småfolket vinne. Romernes halvsirkel ble for øvrig et forbilde for alle ettertidens teaterbygg, særlig fra renessansen av. Et eksempel er Nationaltheatret i Oslo, der salen kretser seg om scenen med seterader i plysj. Også i stortingsbygningen er salen halvrund. Stortingsrepresentantene har selvfølgelig mer alvorlige ting fore enn et romersk publikum. Skjønt da bygningen stod ferdig i 1866, kommenterte vittige tunger at fasaden, den minte om Colosseum. Og det var jo slett ikke så rart, sa man, de ustyrlige debattene tatt i betraktning. Mordet. Bak sceneveggen mot det halvrunde tilskuerrommet lå en avlang park som man flanerte i under pausene. Parken var omgitt av søyleganger som var fulle av statuer av kvinner, som Pompeius alltid skal ha vært glad i, selv om han sa at de bare fremstilte ternene til Venus. I parkens kortende og rett i aksen fra teatret lå Pompeius Curia,
som var en møtesal med en kjempestatue av Pompeius selv, som holdt en jordklode i hånd. Hærføreren hadde beseiret hele 14 nasjoner og mente seg vel fortjent til såpass. Her inne døde Julius Cæsar av en mengde knivstikk i kroppen. Ifølge legenden får han føttene til statuen med jordkloden. Pompeius hadde vært hans kompanjong og svigersønn, men svek ham og ble selv drept noen år før. Kurien i teatret fungerte som møtesal for senatorene, siden et nytt senathus var under oppførelse på Forum Romanum. Den 15. mars 44 før Kristus ble Cæsar drept av et komplott mellom senatorene, blant dem adoptivsønnen Brutus. Tross advarsler og tegn møtte Cæsar opp og skal ha dødd med ordene «Også du, min sønn Brutus». Det sa han selvfølgelig ikke på norsk, men heller ikke på latin, sannsynligvis. Han sa det nok på gresk, kai sy teknon. Datidens overklasse snakket nemlig gresk sammen når de skulle være høytidelige, og ikke på folkespråket latin. Det var det samme som ved det engelske hoffet, der man talte fornemt fransk helt opp til 1700-tallet. Og det å dø er en høytidelig anledning, og i teatret, der den svekende helten utånder i siste akt, gjør man det selvfølgelig på dannet vis. Tragedien. Galgen på Campo dei Fiori var like ved statuen av filosofen Giordano Bruno, som ble brent på plassen 17. februar i år 1600. Galgen sto der til midten av 1800-tallet, mens retterstedet i Oslo, Galgeberg, ble avviklet noen år før. Liberalismen hadde tydeligvis begynt å virke flere steder. Offentlige henrettelser hadde i århundrer vært en del av folkeforlystelsene. Eksperter får uttale seg om de psykologiske mekanismene som gjorde den slags tiltrekkende, men frydefull gru kan vi alle kjenne igjen. Romerne hadde tradisjonen med gladiatorkampene, som gjennom hele antikken trakk store menneskemengder. Vi andre får tenke på blodsøl i voldsfilmene, som tydeligvis har tiltrekningskraft. Mange stritter imot, men den er der, lysten til å se. For samfunnet så skulle henrettelsene være synlig justis, for borgerne skulle skremmes fra å begå forbrytelser. Samtidig skulle folket være vitne til at rettferdigheten skjedde fyllest. Akkurat på samme måten som de alvorlige mennene som bisitter den elektriske stolen i USA, eller de mange på fotballbanen i Midtøsten som bivåner steiningen av nedgravde kvinner. Budskapet om eksekveringen skulle altså spres. Det ble oppfattet bokstavelig i 1444, da en tjener ble henrettet på Campo dei Fiori. Han hadde tatt livet av en kardinal, og etter at han var blitt torturert, hugget man først hendene av ham mens han levde, før resten av kroppen ble fordelt i biter rundt om på fire andre plasser i Roma. Inkvisisjonen dømte Giordano Bruno til flammene. Også lutheranerne hadde det med den slags, der ilden var en forsmak på helvetes lur, dit de mente synderne kom. Bruno var dominikanermunk og holdt seg med elskerinner. Dessuten nektet han for at Jesus var Guds sønn, og han drev med trolldomskunster. Og han hadde visstnok angitt jesuittermunker på misjonstokt i det protestantiske England, slik at de ble arrestert og drept. I tillegg til altså at han påsto at jorden gikk rundt solen, og ikke omvendt. Han holdt på sitt, og til slutt mente myndighetene det var nok. I 1889 ble statuen av Bruno satt opp i protest. Tiden var opposisjonell, og Roma var frarøvet paven av nasjonalistene. Initiativet til å lage bronsestatuen ble tatt av Romas studenter og ble støttet av Europas intellektuelle som Victor Hugo og Henrik Ibsen. Giordano ble betraktet som en martyr for ytringsfriheten, og statuen skulle være et pek mot Romerkirken og den gamle ufriheten. Derfor vender han blikket anklagende i retning Peterskirken, og på hodet har han dominikanerhetten som kaster dyp skygge over ansiktet. Og hendene holder han i knipetak over boken med sine teorier. I år 2000 ga paven en offentlig unnskyldning
for det hele. Sceneskiftene. På Campo dei Fiori er det sceneskifte hele døgnet, og vel så det, om mulig. Før de første besøkende har tatt morgenkaffe og cornetto i baren omkring, er riggingen i gang til dagens marked som skal fylle hele plassen. Rundt klokken 15 er markedet ryddet bort, og borgerskap og turister overtar restaurantene rundt plassen til lunsj og middag. Etter at de er mette og trette, fylles plassen gradvis av skarer med ungdommer som holder ut helt til morgensolen rinner og grønnsakene er på vei inn igjen. Markedet er stedet for aggressiv markedsføring. For ingen torgfolk snakker, de brøler. Ferskvarene må bort i løpet av dagen, for fisk, blomster og grønnsaker har begrenset holdbarhet. Selgerne er bønder med egne jordstykker utenfor byen, og varene fordeles fra lasteplanene til Leape, som er trehjulsbiler som støyer som raketter på nyttårsaften. Da er det nok roligere rundt de store kjølevognene som selger pølse, kjøtt og ost. Høye, hvite og blanke hever de slakterne opp til et rojalt nivå, i alle fall føles det slik nedenifra når man endelig er kommet frem i køen. De enkelte varesortene tilbys fra nøye anviste steder på plassen. Øverst, rundt fontenen, selges dyre blomster, og de må ha vann. Tung liljeduft som minner om begravelser svever om fontenen, som er formet som en suppeterrin. Det passer jo i et miljø for matvarer, men dette eksemplaret er en 1800-tallskopi av en eldre fontene som sto på plassen tidligere. Den hadde også lokk, og på det var det hugget inn «Fa del bene lassa dire», som betyr noe slikt som «bare la dem få snakke i vei». Dermed var også det sagt, som kommentar til all sladringen på torget gjennom 600 år. Etter blomsteravdelingen følger boder for kopper og glass, steintøy og blikk, særlig det siste. Så følger rader med grønnsak og fruktboder på langs, med tomater og brokkoli, artisjokker, epler, druer og appelsider, i tillegg til belgfrukter, ris og nøtter. Nederst på torget er fisken i slimete kasser, fulle av små kreaturer med store øyne. De kan fallbys av menn, men like gjerne av ferme kvinner med store overarmer, slik de fremsto som et yndet tema i greske komedier. For selv om det er karene som bærer varer til og fra markedet, er det som oftest kvinnene som selger, nærmest som en utvidelse av regimet på kjøkkenet hjemme. Etterpå vaskes og sopes det, så det er bare blanke brosteinen igjen. Når borgerskapet overtar, sitter de i losje rundt plassen. Restaurantene kranser inntil veggene, og alle stolene vender ut mot rommet, for det kunne jo skje noe folkloristisk, selv om alle de er gått hjem for lenge siden. Prisene er høyst forskjellige. Dyrest er restaurantene mot kortenden, bak fontenen, det er liksom mer diskret der. En av dem eies av en høy elegantier med bart. Han har flere spisesteder i Roma, og alle er like dyre, men faktisk også like gode. Med skjerfet dandert om den ene skulderen glir han sakte i dress blant sine løpende kelnere, og er ganske sikkert ikke fra Roma. Sannsynligvis så stammer han fra en landsby like utenfor, og tilhører annen eller tredje generasjon av dem som okkuperte Roma etter krigen. For da var det bøndene som kom til byen, rustet med matvarer og kokekunst, for å gjenoppbygge gleden. Om kvelden siver ungdommene inn på plassen. De kommer nærmest ingensteds fra, de bare fyller opp langsomt og gradvis. Kino og barer tilbyr alt de makter, og musikken blir faretruende. Til slutt er det mange hundre unge, og det de gjør er å stå og konversere. Ja, nettopp konversere. For ikke én er synlig full. Slåss eller knuser flasker. Da Roma sist hadde sin La Notte Bianca, var det nær 2 millioner mennesker på vandring i sentrum. Under den hvite natten er alle museer og severdigheter, inkludert Pantheon, åpne og gratis til langt på natt. Dagen etter sto det en liten notis i avisen La Repubblica, «Niente incidenti». Ingenting hadde skjedd.
verken av ødeleggelser eller hærverk. Det er ikke å fornekte at man tenker på en annen hovedstad noe lenger nord, og hva som der skjer hver fredagskveld. Gå ut av Campo dei Fiori og inn i den korte delen av Via dei Paolari. Den fører rett mot portalen til Palazzo Farnese.